Hei, Albin heter jeg. Nå skal jeg dele noe fantastisk sammen med dere. Yoga. Gjennom vanskelige tider som jeg har vært med i livet, har dette hjulpet meg ganske godt. Og i den perioden vi er i nå, når det gjelder korona, så kan jeg garantere dere alle at vi vil få tilbake gnisten i oss selv. Om du ikke tror på det, så er det viktigste i livet nå, det er å kunne finne indre ro. Det første vi starter med, det er pusten. Ok? Det er viktig at når du driver med yogapraksis, så skal pusten din og bevegelsene være i samarbeid. Så pusten din er rytmen din, og bevegelsene det er dansen din, det er kroppen din. Ok? Vanligvis når du går, så går du i takt. Høyre, venstre, høyre, venstre. Og det samme er det du skal gjøre når du gjør disse øvelsene med pusten din. Så når jeg skal gjøre det nå, så skal jeg gjøre det så godt jeg kan sammen med dere. Så ikke gi opp, bare husk på det jeg har sagt til deg. Pusten er musikken, kroppen er dansen. Ok? Så nå skal jeg bare ta en solhilsen først, så skal du få se. Og her står vi frempust. Siste nå. Der er vi det. Ok? Så nå skal jeg prøve også å jobbe sammen med dere, så skal vi få det til. Ok. Så man sitter i, det vil si samlet bein. Vi starter alltid med samlet bein, så avslutter vi med samlet bein. Er vi klare? Yes. Så livsen av. Pust inn, stekk opp armene og håndflatene sammen, se på tommelen. 2 puster ut hele håndflaten ned. Bøy gjerne kne om du vil. 3 puster inn, så ser vi frem, mange rygger. 4 hopp for å gå tilbake til kroppen av dasen av. 5 puster vi inn opp hos liksom nå. Og 6 puster vi ut av hos liksom nå. Så høfter vi avfra på beina, og 5 puster. 1, og puster ut. 2, og puster ut. 3, og puster ut. 4, og puster ut. Siste nå, og puster ut. Puster vi inn, hopp eller gå frem, høyre beina, og så venstre beinet, så puster du ut hodet ned. Puster vi inn, over hele veien opp, håndflatene sammen, se på tommelen, og puster ut, samme sitte i. En gang til, puster vi inn, stekk opp armene og håndflatene sammen, se på tommelen. 2 puster ut, hele håndflaten ned. 3 puster vi inn, så ser vi 5, lang ligger. 4 hopp eller gå tilbake til trappen av dasen av høyre bein og så venstre beinet, og puster ut. 5 puster vi inn opp og spiser nå, og 6 puster vi ut av spiser. Så 5 nedpust. 1, og puster ut. Bøy gjerne kne om vi vil. 2, så sier vi rumpa tilbake, og puster ut. 3, og puster ut. 4, og puster ut. Siste nå, og puster ut. Puster vi inn, hopp eller gå frem,
Høyre bein, også venstre beinet, se frem, og puster ut hodet ned. Puster vi inn, kommer hele veien opp, håndflatene sammen, og sammen sitter vi. En gang til, puster vi inn, snekker opp armene og håndflatene sammen, se på meg. 2 puster ut, hele håndflaten ned. 3 puster vi inn, så ser vi frem. 4 hopper og går tilbake til chaturanga. 5 puster vi inn, opp og svissen da. Og 6 puster vi ut, da og svissen da. 5 ned, 1. Og puster ut. 2. Og puster ut. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og puster ut. Puster vi inn, så går det frem. Gjerne ta mange korte steg. Og puster ut, hodet ned. Puster vi inn, kommer hele veien opp. Og flatene sammen. Og sammen sitter vi. Nydelig. Siste nå. Puster vi inn, stek opp armene og flatene sammen. Se opp til meg. 2 puster ut, hele håndflaten ned. 3 puster vi inn, så ser vi frem, lander igjen, bøy gjerne kne. 6 puster ut, hopper og går tilbake til chaturanga. Gå gjerne, legg deg hele veien om du vil. 5 puster vi inn, opp på sveisen nå, så er det bane nå, om det begynner å kjenne armene. Så 5 puster 1, og puster ut. 2, og puster ut. Det er godt på armene. 3, og puster ut. 4, så kommer vi opp, og puster ut. Siste nå, og puster ut. Puster inn, hopper det går frem, mange korte steg, og puster ut, hodet ned. Puster inn, kommer hele veien opp, håndflatene sammen, og sammen sitter vi. Så er det solhilsen B. Den er litt krevende. 17 års vei, men bare heng med. Ok. Puster vi inn, så bøy kne. Stek opp armene og flatene sammen, se på tommelen. 2, så puster vi ut, hele håndflaten ned. 3 puster vi inn, så ser vi frem. Lang i ryggen. 4 hopper det går tilbake til chaturanga. 5 puster vi inn, opp på sveisen da. Og 6 puster vi ut, da og sveisen. 7, høyre beinet frem, og siden av høyre armen. Puster vi inn, stek opp armene og flatene sammen, se på tommelen. Og puster ut, tilbake til chaturanga. Puster vi inn, opp på sveisen da. Så puster vi ut, da og sveisen da. Så er det venstre beinet frem, ved siden av venstre armen. Puster vi inn, stek opp armene og flatene sammen, se på tommelen. Så puster vi ut, tilbake til chaturanga. Puster vi inn, opp på sveisen da. Og puster ut, da og sveisen. Så 5 igjen, pust 1. Og puster ut. 2. Og puster ut. Husk på at du kan bøye på kne. 3. Og puster ut. 4, og puster ut. Siste nå, og puster ut. Puster vi inn, hopper det går frem, og puster ut, hodet ned. Så blir vi kne, puster vi inn, stek opp armene og flatene sammen, og knebøy, og puster ut, oppreis, sammen sitter hi. Så bøyer vi kne, puster vi inn, stek opp armene og flatene sammen, se på tommelen. 2 puster ut, hele håndflaten ned. 3 puster vi inn, så ser vi frem. 4 puster ut, hopper det går tilbake til chaturanga. 5 puster vi inn, opp på sveisen da. Og 6 puster vi ut, da og sveisen. 7, høyre beinet frem. Puster vi inn, stek opp armene og flatene sammen, se på tommelen din.
8 puster du ut, tilbake til andasen nå. 9 puster vi inn, opp og sveisen nå. Og 10 puster vi ut. Så er det venstre beinet frem. 11 puster vi inn. Stikk barmen og flatene sammen. Og 12 puster vi ut, tilbake til andasen nå. 13 puster vi inn, opp og sveisen nå. Og 14 puster vi ut av sveisen nå. Så 5 puster 1, og puster ut. 2, og puster ut. 3, og puster ut. 4, og puster ut. Siste nå, og puster ut. Puster vi inn, opp eller går frem, og puster ut hodet ned. Så blir vi kne ned, puster vi inn, stikk opp armene og flatene sammen, og samme sitte i. Siste nå, bøy kne, puster vi inn, stikk opp armene og flatene sammen, og puster ut hele håndflaten ned. Bøy gjerne kne, 3, puster vi inn, så ser vi frem. Puster vi ut, hopper det går tilbake til andasen nå. 5 puster vi inn opp på sveisen nå. Og 6 puster vi ut. 7, høyre beinet frem. Puster vi inn, stek opp armene og flatene sammen, ser dommer. Så puster vi ut, tilbake til andasen nå. Puster vi inn opp på sveisen nå. Og puster ut. Så er det venstre beinet frem. Puster vi inn, stek opp armene og flatene sammen, ser på dommeren din. Og puster ut, tilbake til andasen nå. Puster vi inn, opp og sveisen nå. Og puster ut, da og sveisen nå. Så 5 puster 1. Og puster ut. Du kan godt ta barnet her også. 2. Og puster ut. 3. Og puster ut. 4. Så kommer vi også opp og puster ut. Siste nå. Og puster ut. Puster vi inn, hopper det går frem. Og puster ut, hodet ned. Så bøyer vi kne. Puster vi inn, stikk opp armene og flatene sammen. Og sammen sitter i. På den godstad. Hofteblad avstand på beina. Puster vi inn, så forlenger ryggen din. Og på utpusten tar du tak i stortå, pekefinger og langfinger går imellom. Så tar du godt tak. På innpust så forlenger ryggen din. Og på utpusten og hodet ned. Så hold deg ned der. 5 pust. 1. Bøy gjerne kne og puster ut. 2. Og puster ut. Og det var andre. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og puster ut. Og fortsatt på innpust så forlenger ryggen. Og på utpusten og armene under foten. Så gjør så godt du kan. Så bøy gjerne kne. Puster vi inn så forlenger ryggen en gang til. Og på utpusten er hodet ned. Slag godt ta det hele veien. Så 5 nedpust. 1. Og puster ut. Så på musikken. 2. Og puster ut. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og puster ut. På innpust så forlenger ryggen. Og på utpusten armene rundt hofta di. Så bøy gjerne kne ditt. På innpust så kommer du hele veien opp. Og så samlet bein, sammen sitter i. Nydelig. Puster vi inn, dere får et ekstra pust. Og puster. Nå er det vridningsposisjoner. Puster vi inn, så tar jeg et lite steg mot høyre siden din. Og så vri på høyre beinet og venstre beinet, og så høyre beinet ditt. Og så bare puster du ut. På innpust nå, så strekker du armene. Og på innpust nå, så tar du tak i stortåa di.
På innpust så strekker du opp venstrearmen din. Og på innpust så blir kroppen og hodet, og så ser du på taket. Så 5 pluss 1. Og det er også godt i gang, og puster ut. 2. Og puster ut. 3. Og puster ut. Strekk deg godt nå. 4. Og puster ut. Siste nå. Og på innpust kan du prøve å se ned igjen. Der ja, på innpust kommer det hele veien opp. Og så blir på beina dine, og så puster du ut, så er det motsatte side. På innpust så strekker du opp høyre ned. Og på innpust så blir kroppen ned, og så ser du opp. Der ja, så 5 ledes. Og puster ut. Nydelig 2. Og puster ut. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå, puster vi. Og på innpust så ser vi ned igjen. Nydelig. Puster vi, kommer hele veien opp. Så er det bare litt, så puster du ut, så krysser du venstrearmen opp, og plasser den på utsiden av foten din. Da går bøy knä hvis du får den armen ned. Ja, puster vi inn, så strekker du opp høyre armen. Og på innpust så blir kroppen, åpner opp brystet, og så ser du på taket. Så 5 nedpust. 1. Og puster ut. 2. Du må spille musikk for å holde balansen. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og på innpust så ser vi ned. På innpust kommer vi hele veien opp. Så vri på beina dine. Og så puster du ut, så krysser du armen, høyre armen opp på utsiden av foten. Ja, puster vi inn, så strekker du opp venstre armen inn. Og på innpust så blir kroppen, og så ser du på taket. Åpner brystet igjen. 1. Og puster ut. 2. Og puster ut. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå, puster vi inn. Og på innpust kan vi se ned igjen. Herlig. Puster vi inn, kommer hele veien opp. Og på innpust så går vi frem på mandag sammen et bein. Sammen sitter i hi. Kjempebra jobba. Nydelig. Vi fortsetter litt til. Puster vi inn. Og puster vi. En til. Puster vi inn. Og puster vi. Forsvar. Puster vi inn. Så tar enda dreier stedet mot høyre siden din. Og så blir på venstre bein og høyre beinet. Og så puster du ut og passer høyre armen på utsiden av foten. Bøy kne litt i laget. Puster du inn, så strekker du bare venstre armen din så langt som du kan. Og puster du ut, så ser du på innsiden av fingrene dine. Så 5 pluss 2. Og puster ut. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og på innpust kan du se ned igjen. Nydelig. Puster inn, kommer hele veien opp. Og så blir bare på beina dine. Så puster du ut, så bøyer du kne. Ja, puster vi inn, så strekker vi høyre armen opp. Og på innpust nå, så ser du på innsiden av fingrene dine. 5 pluss 2. Og puster ut. Puster vi inn. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og på innpust så ser vi ned igjen. På innpust kommer vi hele veien opp. Og så vil vi på høyre bein og venstre bein ned. Først på bandita. Nå krysser du venstre armen over. Og så håndflatene sammen. Og så får du albuen til å peke opp og ned. Så blir kroppen inn, og så ser du på taket. Så ikke fall ned med kroppen, men strekker den opp. Så 5 pluss 1. Og puster ut. 2. Siste nå. Og puster vi inn, kommer hele veien opp, landene sammen.
Så puster vi ut, så krysser vi nå. Høyre armen over. Ja, på innpust nå, så blir kroppen også se opp mot taket. Og så 5 nedpust. 2. Og puster ut. Nydelig. 3. Og puster ut. 4. Man kan komme høyere opp og puster ut. Siste nå. Og puster ut. Puster vi inn, kommer hele veien opp. Og på øyeblikket kommer vi frem på maten, samme bein, samme sitt i. Nydelig. Tar vi et steg mot høyre siden igjen. Og så bare puster vi ut. Puster vi inn, så forlenger vi igjen. Det går på beina. Og så puster vi ut, armen ned mot maten, og så hodet. På innpust nå, så forlenger vi igjen inn. Bare så litt av dottene, og puster ut, hodet ned mot maten. Så bare være her i 5 pust. 1. Og puster ut. 2. Og puster ut. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og puster ut. På innpust så får legge ryggen dit. Det er godt på ryggen nå. Og puster ut, armen rundt hofta. Så bøy knene inn. På innpust så kommer vi hele veien opp. Fort. Og så bare puster ut. På innpust så strekker du ut armene. Og på utpust armen rundt hofta igjen. På innpust så forlenger ryggen. Og på utpust så bare la kroppen falle hele veien ned. 5 nedpust. 1. Ingen spenning, og puster ut. 2. Og puster ut. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og puster ut. På innpust så kommer vi hele veien opp. Og så bare puster vi ut. Nydelig. På innpust så strekker ut armene. Og på utpust så folder armene bak. Så 5 nedpust. Puster vi inn, forlenger ryggen. Og puster ut, så kommer vi frem. Så får vi armene nå. 1. Og puster ut. Bare jobb med å få med armene. 2. Og puster ut. 3. Og puster ut. Bare være der du er. 4. Og puster ut. Siste nå. Og puster ut. På innpust så kommer vi hele veien opp. Og på utpust armen rundt hofta igjen. På innpust så forlenger vi ryggen. Og på utpust så tar vi tak i stortåa vår. På innpust så forlenger ryggen en gang til, se frem. Og puster ut hodet ned mot matta. Så blir armene utover. 1. Bøy gjerne kne, og puster ut. 2. Og puster ut. Åpner skjermen, så bare lære være. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og puster ut. På innpust, så forlenger ryggen din, se frem. Og så puster du ut armen rundt hofta. Hold lengden i ryggen. På innpust kommer vi hele veien opp. Og på utpust nå, samlet bein, samme sitte i. Kommer frem på matta. Nå tar vi polmåtene. Puster vi inn, så tar jeg et steg mot høyre siden i det. Og så blir du på venstre beinet, og så høyre beinet. På innpust, så tar du tak i albuene det. Bare hold, da er du klar. Og så bare puster du ut. På innpust, så forlenger ryggen. Og på utpust nå, så bare la kroppen falle ned. Så 5 nedpust. 1. Og puster ut. 2. Og puster ut. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og puster ut. På innpust, så kommer vi hele veien opp. Så blir vi på beinet, så puster vi ut, så lar kroppen falle ned igjen. Så 5 nedpust. 1. Og puster ut.
2, og pust ut. 3, og pust ut. 4, og pust ut. Siste nå, og pust ut. På innpust så kommer vi hele veien opp. Så puster vi ut, så kommer vi frem på matta, samme bein, samme side i. Nydelig. Puster vi inn, og puster ut. Nå hopper vi parassaler, så skal vi jobbe oss ned til sittende. Samle et bein inn, puster vi inn, og puster ut. Siste nå, og puster ut. Så tar vi solhusen igjen, puster vi inn, stekker opp armene og håndflaten sammen, se på tommelen. 2 puster ut, hele håndflaten ned. 3 puster vi inn, så ser du frem, langer igjen. 4 hopper vi går tilbake til trappa dansene. 5 puster vi inn, og på strussen opp. Og 6 puster vi ut av strussen. Tar vi videre bare, høyre beinet frem. Puster vi inn, stekker opp armene og håndflaten sammen, se på tommelen. Og her står vi 5 pust. 1, og puster ut. 2, så bare bøy kne så dypt som du klarer, og puster ut. 3, og puster ut. Stå godt på det bakste beinet. 4, og puster ut. Siste nå, og puster ut. Så hold armene der, puster vi inn, så kommer du opp. Så bare bli på beinet, så puster du ut, så bøy kne, så er det motsatte sideresten. Godt på det bakste beinet. Så 5 nedpust. 1, bare vær der på beinet, kan være her og puster ut. 2, og puster ut. 3, og puster ut. 4, og puster ut. Siste nå, og puster ut. Herlig. Puster vi inn, så bare strekk ut armene dine. Se på fingertuppene foran, og puster ut. Så her i 5 pust. 1, ikke følg armen etter armen foran, og puster ut. Følg det etter bakste armen. 2, og puster ut. 3, bøy armen på kne, og puster ut. 4, og puster ut. Siste nå, og puster ut. På innpust kommer vi hele veien opp, så bare bli på beina, og puster ut, så bøyer du kne igjen. 1, og puster ut. 2, og puster ut. 3, siste nå, og på innpusten kommer armene tilbake til chaturanga. Puster vi inn og på sveisen opp, og puster ut armen og sveisen opp. Så tar vi høyre beinet, krysser høyre beinet først, så venstre bak, så skyv deg bare til sittende. Så strekker vi på beina. Vi starter alltid med samlet bein, og når vi kommer til sittende, så må du huske på beina dine alltid samlet. Jeg er sikker på at dine har delt seg, så bare sett fokus på, og så holder dem alltid samlet. Ok, puster vi inn, så bare forleng ryggen din, og på innpust nå så plasser du armene ved siden av hofta di. På innpust så bare strekk på armene, og på innpust nå haka litt ned. Så 5 pust. 1, og pust ut. 2, og puster ut. 3, og puster ut. 4, og puster ut. Siste nå, og puster ut. Nydelig. På innpust, så bare forleng ryggen en gang til. Og på innpust nå, så prøver du å ta tak i stortåa di. Hvis ikke du klarer å ta tak i stortåa di, så bare bøy på knærne dine litt. Der ja, nå får du tak i stortåa dine. På innpust, forleng ryggen. Hold lengden opp på utpusten og hodet ned. Så 5 pust. 1, og puster ut. 2,
Og puster ut. Bare husk på musikken. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og puster ut. På innpust så får du ligge. Og på utpust nå skal du prøve å gå litt dypere. Der, ja. På innpust så får du ligge en gang til. Og på utpust nå, hodet ned. Så 5 nedpust. 1. Og puster ut. 2. Og puster ut. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og puster ut. Nydelig. På innpust så får du ligge ned. Stikk godt på ryggen ned. Og så bare puster ut. Herlig. Nå krysser du beinet. Ok. Armene på siden. Og så strekker du på armene. Så løfter du på rumpa. Og så sitter du igjen. Nydelig. Så strekker vi ut beina igjen. Herlig. Nå skal vi ta pars på tårna. Da bøyer du bare kne, alltid samlet bein. Så setter du hele fotskolen ned. Så plasserer du armene ca. 30 cm bak. Der, ja. På innpust nå, så løfter du opp hofta dine. Strekk godt på armene. Og så puster du, så ser du bak. Så 5 pust. 1. Løft opp hofta, og puster ut. Ikke la den være der. 2. Bare gjør så godt i gang, og puster ut. 3. Og puster ut. 4. Og puster ut. Siste nå. Og på øyeblikket så kommer vi hele veien ned. Nydelig. Nå krysser vi beinet. Og så kommer armene frem. Og så kan du hoppe deg ut. Der, ja! Herlig! Nå kan du se hvor sprekk du er. Nydelig. Puster vi inn og på stressen da. Og puster ut. Bra, på stressen da. Så krysser vi høyre bein ned. Venstre bak. Og vi kommer til sittende. De som trodde at yoga var bare enkelt som tøy og bøy, nå kan du se at det er også ganske fysisk krevende. Og så godt det gjør for deg. Så herlig det føler deg nå. Men vi mangler the best part of the meat. The best part of the food. Ok? Herlig. Nå kan du ta jevne, lette, pust. 8 stikker for deg selv. Lukk gjerne øynene. Siste nå. Og puster. Nydelig. Puster vi inn, så bare åpner bøyene nå. Og puster. Nydelig. Puster vi inn, så kommer vi frem. Og puster du ut, så hopper du ut til. Puster vi inn, og på svisjen da. Og puster ut, og på svisjen da. Puster vi inn, så krysser høyre bein ned. Og så venstre bak, så kan du skyve deg til sittende. Nå kan du bare legge deg ned. Og så husk på nå, hoftebra avstand på beina dine. Og så hoftebra avstand på armene. Får skuldrene til å senke seg ned. Så lukker du øynene.
sett all fokusen i der i pusten din nå, bare gjennom lesa. Ok? Ok, så følger bare etter rytmen som jeg gir deg nå. Følger etter tellene som jeg gir deg. Puster inn. Og puster inn. Puster inn. Og puster inn. Puster inn. Og puster inn. Lett og rolig. Puster inn. Og puster inn. Puster inn. Og på utpusten nå så slipper vi all spenning som er rundt ansiktet. Der, ja. Puster inn. Og puster inn. Observer tankene dine. Aksepter dem, det er en natur. Med den jevne, stabile pusten din, så bare la de tankene gå. Sett all fokusen din her i pusten. Neste utpusten din, så gjerne slipp all spenning som over hele kroppen. Observer bare hvordan den smelter ned mot mannen din. Slapp av øynene dine. Puster inn, og puster inn. Puster inn, og puster inn. 2 til, og puster inn. Puster inn, og på utpusten nå skal du bare vri kroppen mot høyre siden din. Og så bare puster vi ut. 5 pust. 2. 4. Siste nå, puster vi inn, og puster inn, puster vi inn, og på utpusten nå skal vi skyve opp, om til sidene, og puster inn, og flater sammen, puster vi inn, og puster inn. Puster inn. Og puster inn. Puster vi inn, så forlenger ryggen. Og på utpusten nå så kan du gi deg selv et lite smil. Kjempebra jobbet. Puster vi inn, så forlenger ryggen. Og på utpusten så kan du bare nyte gleden som du har skapt selv. Namaste. Puster vi inn, så kommer vi hele veien opp. Og puster inn.